Ja, det en stor glede I Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd og Betsons navn. Og ønsker velkommen til bryllupet til John Arne Riise og Louise Angelica Markussen. Men først litt info. For nemlig bak på programmet deres så kan dere altså tippe på hvor lenge dette ekteskapet til John Arne og Louise Angelica varer. Og slik som ting nå, så står oddsen altså slik. Livet ut, det står til 50 I odds. 10 år til 41,20 I odds. Og til slutt ett års tid står til 1,15 I odds. Jeg har bare satt en million på at det skal være livet ut, så dette går bra. Ja, men det jo flott. Og da det tid faktisk dere for første salme. Og det har også vært mulig å sette penger på hvem som skal synge I bryllupet til John Arne og Louise Angelica. Sting stod til 377 I odds, U2 til 313 I odds, Elton John, ja han stod faktisk til 260 I odds, og Carina Dahl, hun hadde en odds på 1,10. Jeg satt 280.000 blanke norske kroner bare rett inn på Elton John, for jeg rimelig sikker på at han ville dele denne spesielle dagen med meg og Louise Angelica. Ja, men dere, da skal vi få svaret på om det Elton John. Her nemlig første musikalske innslag.